Sändningen är sponsrad av mobil, bredband och tv-leverantören Get. Med fare for å gjenta meg selv i dette magasinet, ute der er det rogalandsk pissvær. Inne derimot i DNB Arena skal vi ha hockeyfest. 16.00 tar vi imot Stjernen. Det er dags for å si velkommen til et ny utgave av Hjemmekamp. Vi ser litt grann på tabellen før ettermiddagens kamp. Vi ser Oilers ligger på sidenplass, Stjernen på åttende, tett og jevnt der med andre ord. De som følger med på Oilers vet at vi har bak oss to bortekamper mot henholdsvis Sparta Lillehammer. Greie prestasjoner fra vår side, men kun ett poeng med igjen fra de to. Vi traff Oilers-trener Pål Gulbrandsen på trening i morges. Han er lei av hederlige tap. Ja, begynner å bli en del av dem hvor vi presterer bra i store deler av kampen og ikke greier å få med oss tre poeng, så det må vi snu på. Og i ettermiddag så skal vi gjøre det på hvilken måte? Nei, vi må spille hele kampen ut og ikke duppe i perioder. Veldig bra på Lillehammer i mange faser av spillet, og så er det noen som detter litt ned, og vi må ha alle fasene til å funke samtidig over 60 minutter, ikke i 55 eller i 50. Status i laget? Peter Lorentzen er ute, samme er Dennis Veum og William Strøm, ellers så er resten på plass. Takk. Pål Gulbrandsen der. En av de som Pål ser på motsatt bane, halvdel i ettermiddagens kamp, kjenner han veldig godt. Vi traff også han i dag tidlig, og vi spurte Petter Østefossen hvordan det var å være tilbake i Stavanger, en by han har tatt 5 strake NM-guld. Det er veldig spesielt å være tilbake i Stavanger. Hallen virket så mye mindre enn det jeg husker han som, altså selve isen, men ikke minst byen da. Jeg var ute og tittet litt i går, vi kom tidlig i går, så veldig kjekt å være tilbake og bli spennende kamp i kveld. Si litt om hva du tror vi får i ettermiddag, to lag som begge er sugne på mål og poeng. Jeg tror vi får en kamp som er full av fart og kontringer både frem og tilbake for vår del. Så det her gjelder å ha tunga rett i munnen og spille hardt fysisk og henge med på tempo, så kan vi få en tett og jevn kamp, håper jeg. Vår tidligere jernmann Petter tilbake i DNB Arena i ettermiddag med andre ord. Det han ikke alene om. Vi har også en kar som tilbake, men som skal spille i Oilers-drakt. Vi spurte Johannes Johannesen hvordan det var å være tilbake i laget. Nei, det er bra å være tilbake. Trives. Forventninger? Nei, snu trenden. Vinne alle en kamp. Det høres veldig bra ut. Har du en oppfordring til publikum foran kampen mot Stjernen? Nei, kom i hallen og støtte oss. Klokka 4 spiller mot Stjernen. Så forventer fullt trykk. Klartale fra Johannes der. Kom på kamp. Jeg vet om at det er en som står fremfor meg nå som skal på kamp. Velkommen til Hjemmekamp-magasinet, Stig Losvik. Tusen takk. Har du gledet deg til å være gjest i studio? Selvfølgelig. Hvem er du? Jeg er en enkel sjel fra Kværnervik, som liker hockey og har vært med i supporterklubben i mange år. Og godt å sitte på både Viking og Oilers oppgjørende. Fin introduksjon av deg selv. Hva betyr Oilers for deg? Jeg kan ikke si alt, for det hadde vært vas, men det er nå her jeg har mest kompiser og venner, og det er kjekt med eliteseriehockey på et visst nivå. Det høres veldig bra ut. Vi har trødd i disse gangene, både her og i gamle sidesalen, i mange, mange år, meg og deg, Stige. Noe jeg har sett at du har klikket fullstendig på de siste årene, og det er det du har framfor deg nå. Hockeykort, og da Oilers hockeykort. Si litt om prosjektet. Kort og greit, men jeg har alltid vært samler, så at hjemme hos meg, tegneserier, fotballprogrammer, hockeyprogrammer og fotballkort. Og så er det greia lite norske hockeykort. De prøvde seg i tidlig 90, de har jeg jo alle av, og det er sikkert andre også her. Men så har vi jo lekt med den tanken så lenge vi har de fotograferne som vi har her. Oddmund Sola, Røfnex, Bjørn Ims tok jo en røys med bilder i gamle sittesalen. Mm-hmm. Brian McCatty som går og tar nå, Rogalands Avis, røys med bilder, så fant vi ut dere så lenge vi har bildene. Og det kan gå sånn cirka break-even, så prøver vi oss på et stunt, og det gjorde vi første året. Ja, for det er jo ikke gjort av seg selv. Det er ikke bare å hive opp iPhone og ta noen bilder. Si litt om prosessen som ligger bak, og vis litt på dette her. For å si det sånn, første årgangen her, det var 2013-14 sesongen. Ok, det du må ha bildene, du må ha statistikken,
du må ha noen sponsorer som går inn. SFF gikk inn, TS Byggtjenester gikk inn, Byggmestersagen og Genering har hatt hjelp til å finansiere dette. For det koster. Det koster rundt 80 000 å lage en årgang. Og da halvparten kom inn via sponsor, halvparten via salg. Sånn jamt over. Hva du mest fornøyd med I prosjektet så langt? At vi har klart det. Vi har lagt hockeykort, norske hockeykort. 5 sesonger på rad. Si en annen klubb som har klart det. De finnes ikke. Jeg passer på det spørsmålet. Det folk som nå ser dette og tenker, Saaland, det må jeg få tag I. Hvor får de dette? Oilershoppen. De 4 første årene her så var det Røfnex som kjørte det. Men det klart det en risk for en supporterklubb. Å holde på med sånne økonomiprosjekter som dette. Så vi hadde en dialog med Nagel, og da tok rett og slett Oilers over prosjektet, så nå vi så tidligere lagde disse junior Røfnex, vi nå hjelper Oilers å få lagt de. Og nå har vi ferige produkter, klar for salg, klar til jul. Perfekte gaven til stor og smått, vil jeg si. Så hockeykortet under treet, det må være dagens appell. Den, helt fine. 6 pakker inni. 200 kroner. Det jo et startkit for hver unge. Komplett sett. Jeg tror Nagel har kjørt tilbud på det nå, men det koster jo 900 for alle. Det jo det han som har gått der I alle år og som da gjerne vil ha noe og se på når han tar seg et glass vin eller en god kalle på lørdagskvelden. Det tar litt tid å bla gjennom de kortene. Det høres veldig bra ut. Så, men det kjekke greier. Vi skal spille kamp I ettermiddagstid, det mot stjernen. Hva tror du om den nå, sånn til slutt? Jeg jo en av de som mener at det går helt inn dette. Vi blir bedre og bedre. Det litt forsvarsklipper på enkeltpersoner av og til, men herregud. Vi spiller jo med litt risk også. 8-3. Klart vi slipper inn. Men vi kommer til å score I røys. Veldig bra. 8-3, sier Stig. For Stig rett så blir det en heidundrende sittemiddag. Den skal du få med deg. Du skal få deg billett enten på Ticketmaster eller komme I billettluke fra 14.00. Ses I hallen.